der på 16,3. Og her er en runde igjen til mål med nummer 1 Proper Energy. Har i sin rygg 4 Lucky I Am, først i andre sporet 8 Fair Trader, med i andre utvendigt 5 Grådla Rås. Tredje innvendigt sitter 9 Hello. Ut på siste bortre langsiden nå med nummer 1 Proper Energy. Buer øker litt på tempo i front der, midt på siste siden nå. Med i ryggen 4 Lucky I Am. Inn i den siste svingen her er det med nummer 1 Proper Energy. Halvt utvendig til 8 Fair Trader, så går han ut et spor med 5 Grådla Rås. Med i angrep og 11 dollars and cents. Men i det med rett inn på oppløp så kom han først med nummer 1 Proper Energy. Tidlig på oppløpet her med nummer 1 Proper Energy. Lenger ut i banen kommer 5 Grådla Rås. Mellom og 4 Lucky I Am. Men der fremme er det en Proper Energy. En Proper Energy! Pål Buer vinner her foran muligens 9 Hello